Milsec er en totalleverandør av sikkerhetskonsepter. Vi skaper trygge rom for mennesker å ferdes i. Det rommet, det kan være det rommet vi står i nå. Det kan være en hel bygning, det kan være en bil, det kan være en båt eller et uteareale. Det meg selv gjør for oss er jo at de søker markedet etter anbudskonkurranser og gjør jobben for oss. Så når vi kommer om morgenen så har de allerede fanget opp det som er i markedet. Ja, vi har vel vært Mercell-brukere nå i en cirka 10 års tid. Det løser jo en markedsoppgave for meg spesielt i forhold til å lete opp konkurranser. Jeg ville nok absolutt anbefalt Mercell fordi at vi ser at det er en tjeneste som sparer oss for veldig mye tid. Det fungerer, og det gir den informasjonen jeg ber om, og det er ikke noe trøbbel med det. Det er kanskje det som gjør det veldig greit å benytte.